Hei, hopp alle snuter. Sveinung fra Snipsen av Snute her. Og en liten hilsen fra skogen, hvor jeg koser meg på tur og bare har det kjempefint og får masse inspirasjon til nye eventyr. Vi hadde jo en lyttestund i slutten av februar, hvor vi skulle trekke en vinner av en tegnekonkurranse. Men vet dere hva som skjedde? Rett etter lyttestunden, så kom det faktisk en liten snutebaby til verden. Fordi Brage og Lisa, som er med i Snipsapp Snute, de fikk en baby rett etter den lyttestunden, så det har tatt litt tid å trekke en vinner. Men her har jeg faktisk med meg lappene. De legger jeg oppe i jobbehandsken min. Sånn her. Sånn. Og så skal jeg ta og blande lappene. Jeg blander masse. Skal vi se. Sånn. Og så, uten å kikke, så skal jeg trekke en vinner av tegnekonkurransen. Eller, det var faktisk ikke bare tegninger, det var veldig mye annet fint også. Plastelina-figurer og alt mulig rart. Og der står det Amund og Philip. Gratulerer masse med seieren. Vi sender dere en liten oppskrift på hvordan dere skal sende lydfilen, hvor dere sier hei, hører dere meg i neste episode av Snipp, Snapp, Snute. Tusen takk til alle sammen som sendte inn kjempefine bidrag. Ha en nydelig dag videre, og så høres vi på Snipp, Snapp, Snute.